Herre, jeg er kommet inn i denne den hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper. Du, Herre Jesus, min frelser, du, Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levnød. Det hører og bønnhører du ved Jesus Kristus. Amen. Ja, da skal jeg få lov til å ønske dere alle hjertelig velkomne til gudstjenesten her på Karmel. Det var kjekt å se at så mange hadde funnet veien på denne fine vårdagen. Velkommen også til dere som følger med oss på andre måter, på internett og på TV. Faderens og Sønnens og Den hellige hånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet, du skal ikke stjele, du skal ikke lyve, og du skal ikke begjære det nestes hus, og heller ikke begjære det nestes hustru, eller noe annet som hører det neste til. I en sum så betyr dette, du skal elske Gud over alle ting, og det neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se i nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. Vi lover deg, vi priser deg, vi
La oss alle be. Herre Gud, himmelske Far, vi takker deg fordi du har lovt at alt det vi ber om i Jesu navn, vil du gi oss. Hjelp oss ved din hellige ånd å be rett, så vi i tillit til ditt løfte lever i bønnens samfunn med deg og med hele ditt folk, ved din Sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ånd lever og råder fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet i Daniels bok i det 6. kapitlet, og vi skal lese fra det 4. verset. Daniel utmerket seg framfor de andre riksrådene og satrapene, fordi det var en usedvanlig ånd i ham. Derfor tenkte kongen på å sette ham over hele riket. Da prøvde riksrådene og satrapene å finne noe å anklage Daniel for i hans embetsførsel. Men de var ikke i stand til å finne noen grunn til å klage på ham, eller noe galt å si om ham, for han var pålitelig. Og de fant hverken forsømmelse eller feil hos ham. Da sa de, «Vi har ikke noe å anklage denne Daniel for, hvis vi da ikke finner noe å si på hans gudsdyrkelse.» Nå skyndte riksråden og satrapene seg inn til kongen og sa til ham, «Kong Darius, leve evig!» Alle riksrådene, stattholderne, satrapene, rådsherrene og landshøvdingen har rådslått sammen. Kongen bør beslutte å gi et strengt påbud om at enhver som i 30 dager ber en bønn til noen annen enn deg, konge, enten det er til en gud eller til et menneske, han skal kastes i løvehulen. Gi nå et slikt påbud, konge, og skriv det opp, så det etter medernes og persernes uforandrelige lov ikke kan oppheves. I samsvar med dette satte Darius opp et skriv med et slikt påbud. Så snart Daniel fikk vite at skrivet var sendt ut, gikk han inn i huset sitt. I takkammeret hadde han åpne vinduer som vendte mot Jerusalem. Tre ganger om dagen falt han på kne for sin Gud med bønn og lovprisning, akkurat som han hadde gjort før. Da kom disse mennene farende inn og fant Daniel, mens han ba og påkalte sin Gud. Slik lyder Herrens ord. Amen. Det står skrevet i Paulus' brev til romerne i det 8. kapittelet, og vi skal lese fra det 24. verset. For i håpet er vi frelst. Et håp som en allerede ser oppfylt er ikke noe håp. Hvordan kan noen håpe på det han ser? Men hvis vi håper på noe vi ikke ser, da venter vi med tålmodighet.
På samme måte kommer også ånden oss til hjelp i vår svakhet. For vi vet ikke engang hva vi skal be om for å be rett. Men ånden selv går i forbønn for oss med sukk som ikke kan uttrykkes i ord. Og Gud som gransker hjertene, vet hva ånden vil. For det ånden ber om for de hellige, er etter Guds vilje. Vi vet at alle ting tjener til det gode for dem som elsker Gud, dem han har kalt etter sin frie vilje. La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Søndagens hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Matteus i det 6. kapitlet, og vi skal lese fra det 6. verset. Jesus sa, «Men du, når du ber, da gå inn i ditt lønnkammer og lukk din dør, og be til din far som er i lønndom, og din far som ser i det skjulte, skal lønne deg i det åpenbare. Når dere ber, skal dere ikke ramse opp mange ord, like som hedningene, for de tror at de blir bønnhørt når de bruker mange ord. Vær ikke som dem, for deres himmelske far vet hva dere trenger til, før dere ber ham. Slik skal dere da be. Fader vår, du som er i himmelen, helget vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ja. Når det kommer til stykket, så er det nok langt flere enn de vi tror som ber. Nesten alle gjør det iblant. Noen gjør det svært ofte. Alle gjør det
når nøden blir stor nok. En gammel kommunist oppe i mitt gamle prestegjeld, han innrømte på sitt dødsleie at han hadde bedt sitt fader vår hver eneste kveld hele sitt liv, for det hadde mor hans lært han. Overalt i verden så blir det bedt. Ikke bare litt, men veldig mye. De aller fleste ber. Hedningene roper til avgudene sine dag og natt. Buddhisterne setter bønnehjulene sine i gang. Fromme hinduer gjør sine botsøvelser etter alle kunstens regler. Og muhammedanerne, vet vi, de kaster seg til jorda med ansiktet vendt mot Mekka, ikke mindre enn 5 ganger om dagen. Overalt blir det bedt, til alle døgnets tider. Og bønnene de består som regel av massevis av ønsker og massevis av ord. Jo flere ord, desto bedre, synes de fleste å mene. Men er det slik? Er det antall ord det kommer an på? Eller er forresten alt som kalles bønn, bønn? Bønn med løfte om oppfyllelse. Vi har mange bedehus her til lands. Og det ligger jo i selve navnet at dette er hus som har med bønn å gjøre. Hus som er spesielt innviet til nettopp dette formålet. Ellers så hadde det vel neppe blitt kalt for bedehus. Nord-Norge er ikke noe unntak i så måte. Også der finnes det en god del bedehus. Og i et av disse fortelles det at det faktisk skal være forbudt med bønnemøter. Dette høres jo ut som, nesten som en dårlig spøk. Jeg kjenner ikke helt bakgrunnen, men det skal være et bedehus der oppe i nord som rett og slett i sine statutter har et forbud mot bønnemøter. Betyr dette forbudet at lederne på dette bedehuset er imot bønn, ettersom de har fått dette inn i statuttene? Nei, de er neppe det. Jeg tror ikke de er imot bønn. For bønn er selvsagt ikke forbudt på noe bedehus, heller ikke på dette. Kun bønnemøter. Som vi sikkert nå forstår, så er det til og med noen som mener at bønn og bønnemøter ikke nødvendigvis er det samme. Og selv så vil jeg faktisk påstå at heller ikke bønn alltid er bønn. La meg ta et eksempel for å forklare dette. Paulus, vet vi, var en veldig from jøde. Han var en av de som hadde bedt antageligvis hele sitt liv. Som fariseer hadde han helt sikkert gitt nøye akt på de faste bønnetidene. Han gikk ofte mye lenger enn mange andre i sin religiøse iver. Så han ba helt sikkert mer enn de fleste. Og han forfulgte til og med de kristne mer enn de fleste. Men så skjedde det altså at han helt uventet og helt plutselig fikk et møte med den oppstandne Jesus Kristus. Og det skjedde ikke fordi Paulus hadde begynt å søke Jesus. Nei, tvert om. Det var Paulus som ble oppsøkt av Jesus Kristus. Og det skjedde av alle ting mens Paulus gjorde det stikk motsatte av å søke ham. For dette skjedde like ut forbi Damaskus, husker vi. Og dit var Paulus kommet
ens ærend fra Jerusalem for å arrestere og for å fengsle kristne. Det var altså i denne situasjonen og der oppe ved Damaskus at Paulus brått og brutalt ble stoppet. Ja, han ble bokstavelig talt slått i bakken. Et sterkt lys blendet han, og Herren Jesus Kristus var i dette lys og talte til han. Men samtidig som dette skjedde med Paulus rett ut forbi Damaskus, så talte Gud også til en annen mann inne i byen. Ananias heter han. Han var en av de aller første kristne i Damaskus. Han fikk beskjed fra Gud om å oppsøke Saulus, som Paulus den gang het. Og Ananias, han var av helt forståelige grunner livredd for Paulus, og vegra seg for å oppsøke nettopp han. Men da sa Gud noen merkelige ord til Ananias. Gud sa, jo, du skal gå. For se, han ber. Dette er nesten utrolig. For hele livet hadde jo Paulus bedt. Og ofte mye mer enn de fleste andre. Og allikevel så hadde det altså ingen bønn vært. Men nå hadde det skjedd noe helt nytt. Se, han ber. Bønn er, som vi nå sikkert forstår, ikke alltid bønn. Det er helt tydelig. Men hva er bønn da egentlig? La oss først, før vi går djupere inn i dette, si noen flere ord om hva bønn ikke er. Uansett hvem vi hører ber, enten det er hedninger eller kristne, så blir det som regel brukt en masse ord, det vet vi. Men en rett bønn består ikke nødvendigvis av ord i det hele tatt. Jesus sier det klart og tydelig i dagens tekst. Når dere ber, skal dere ikke ramse opp mange ord like som hedningene. For de tror de blir bønnhørt når de bruker mange ord. Vær ikke som dem. Og så lærte Jesus disiplene sine, Fader vår, en kort, konsis bønn som omfatter alt egentlig. Det er altså ikke ordet det først og fremst kommer an på, i hvert fall ikke mengden av ord. Men hvordan skal vi da få fortalt Gud om alt som vi ønsker oss? Og hvordan skal vi da i det minste få orientert Gud om alt som vi trenger? Hvis vi nesten ikke kan bruke ord. For bønn er jo å be om noe. Be om å få noe. Er det ikke det? Nei, jeg er faktisk ikke helt sikker på det lenger. For rett etter at Jesus hadde tatt avstand fra det å ramse opp massevis av ord når vi ber, så sier han, og legg merke med hva han sier, deres himmelske far vet hva dere trenger før dere ber om det. Han vet om alt han, før vi ber. Gud vet med andre ord på en prikk hva vi trenger alle sammen. Derfor er det absolutt ikke nødvendig å fortelle Gud hva vi trenger. For det vet han. Han vet det mye, mye bedre enn oss.
For han er jo slettes ikke dum. Han vet alt. Og han vet hva vi trenger, hva vi virkelig trenger. Vi kan jo av og til lure på hvem vi tror vi er, egentlig. Når vi prøver å belære den evige og den allmektige og allvitende Gud. Men så innvender du kanskje, hvis vi skal få noe, så må vi jo først be om det, ikke sant? Jeg vet ikke om det heller er helt sant. For Gud er ikke akkurat slik. Han er i hvert fall ikke gjerrig. For han er veldig raus. Raus langt utover det vi kan fatte og begripe. Det står ikke på han. Han vil så gjerne få gitt oss alt som godt er. Men ofte så får han ikke gjort det. Fordi vi vender han ryggen. Det har altså aldri stått på den gode Gud. Han har ett eneste stort ønske for oss. Det er å få gitt alle sine barn alt som godt er. Og ikke noe annet sted viser og beviser Gud dette bedre enn på Golgata kors. Der ble han som er uten synd, gjort til synd for oss, for at vi i ham skulle bli rettferdige for Gud. Og Paulus han forsøker å få oss til å forstå hvordan ubegriplig god Gud er ved å stille oss dette spørsmålet. Han sier det slik, han som ikke engang sparte sin egen sønn, men ga han for oss alle. Hvorledes skulle han kunne noe annet enn å gi oss alle ting sammen med ham? Og Jesus han slår samme sak fast med disse spørsmålene. Finnes det vel en far blant dere som vil gi sønnen sin en stein når han ber om et brød? En orm når han ber om en fisk? Eller gi ham en skorpion når han ber om et egg? Nei, når selv dere som er onde vet å gi barna deres gode gaver, hvor mye mer skal ikke da deres far i himmelen gi den hellige ånd til dem som ber ham? Bønn er, som vi kanskje nå begynner å forstå, langt mer enn ord. Også langt mer enn fromme ønskelister som vi legger frem for Gud. Men hva er bønn da egentlig? Jo, bønn er noe så enkelt og samtidig så vanskelig som det å åpne seg for Gud og for hans gaver. Og la Jesus overta styringen, hverken mer eller mindre enn det. Eller for å si det på en litt annen måte. Bønn er å høre Guds ord med et åpent sinn og ta vare på det i sitt hjerte. For da blir Jesus unnfanget i livet vårt. Da slipper du rett og slett Jesus inn i livet ditt og lar han overta styringen. Dette er omtrent som å ta opp en haiker, og i tillegg la han få overta rattet. Det kan være ganske risikabelt og farlig, for ikke å si
antageligvis veldig ofte uansvarlig. Men ikke når det er Jesus. Ikke når det er Jesus som tar styringen. For da er du i trygge hender uansett hvordan turen måtte gå, og uansett hvordan turen måtte fortone seg for deg og for meg. Ikke engang når turen går gjennom dødsskyggens dal, har vi da noe å frykte egentlig. For med Jesu hånd på rattet er du alltid i trygge hender. Derfor synger vi så fint i en søndagsskolesang. Min båt er så liten, og havet så stort. Men Jesus har grepet min hånd. Når han styrer båten, da går det så bra på veien til himmelens dag. Når han styrer båten. Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde nadvær med ham og han med meg. I hele den hellige skrift er det vel neppe noe ord som kaster klarere lys over bønnens vesen. Altså hva bønn egentlig er nettopp dette verset fra Johannes' åpenbaring 3:20. Dette ordet er nemlig nøkkelen som åpner døra inn til bønnens hellige og herlige verden. For dette ordet viser oss med all tydelighet at å be, det er å slippe Jesus inn i sitt liv. Helt fra gammel tid av har bønn blitt kalt for sjelens åndedrett. Og det er et treffende bilde. For den lufta som kroppen vår trenger, den vet vi omgir oss på absolutt alle kanter. Den vil selv inn i oss, og den trykker på fra alle kanter. Det er jo vanskeligere å holde pusten enn å puste. Vi behøver bare å åpne munnen. Så går lufta inn i lungene våre og gjør seg en livgivende gjerning i hele kroppen vår. Den lufta sjela vår trenger, omgir oss også på alle kanter. For Gud er jo ikke langt borte fra den eneste en av oss. For det er i ham vi lever, beveger oss og er til, står det i apostelgjerningene 17. Gud omgir oss altså overalt i sitt ord og med sin ånd. Vi behøver bare å åpne opp for ham og slippe han inn i vårt liv. Bønn er sjelens åndedrett. Den er på en måte det organet som slipper Kristus inn i våre hjerter og inn i vårt sinn. Som lufta går stille inn når vi puster og gjør sin regelmessige gjerning i lungene våre, slik går Jesus stilt inn i våre hjerter når vi hører ordet og når vi ber. Nå må vi åpne vårt sinn for dette ordet, for Gud, for Jesus. Og slik gjør han sin gode gjerning der inne, i oss. Jesus kaller dette for å holde nadvær med oss. Og dette gir oss på en måte et nytt glimt inn i bønnens vidunderlige verden. For bønn er nemlig også det nære og fortrolige og gode samværet mellom Gud og oss mennesker. Og der i ditt lønnkammer, i ditt hjerte, der skal man få lov til å pludre med han som du har sluppet inn i ditt liv. Du skal få lov til å snakke med han om alt som gleder, om alt som tynger deg. Der får vi lov til å kaste all vår sorg på han som har omsorg for oss. Og som elsker oss
så högt att han till och med offrar sin enbarne son till soning för alla våra synder. Så är alltså vår bön alltid en virkning av att Jesus först banker på hos oss. Bönen är på många måter vår reaktion på Guds stora räddningsaktion. Jesus säger detta så flott på denna måten: om någon hör min röst och öppnar dörren, då vill jag gå in till ham. Och märk dig nöje kvart ena stor här. Det är inte vår bön som träcker Jesus in i livet vårt. Det är heller inte vår bön som får Jesus till att gå in till oss. Nej, han behöver bara adgang. Så går han själv in. För han vill in. Och han går in överallt där han inte blir nektad adgang. Men när det gäller Paulus, det han upprinnelig gjorde galt för han fick möta Jesus, det var att han rätt och slett stängde Jesus ute. Han hade nektat Jesus adgang till sitt liv. Och det gjorde han så till de grader att han förföljde allt som hade med kristendom att göra. Det nya som skedde utanför Damaskus var att Paulus nu gav upp sin motstånd mot Jesus Kristus. Han begynte att lytta till Jesu ord. Och han slapp Jesus in i sitt liv. Och lot Jesus överta styringen. Och i samma ögonblick så blev Paulus förvandlad. Det var omtrent som allt var blivit nytt. Livet hans fick en helt ny kurs. Han var för exempel inte längre en som förföljde kristna. Nej, tvärt emot. Nu var han plötsligt blivit en kristen som själv blev förföljd. Så som du nu säkert förstår så kan vi alltså be till krampe och ta oss utan att det har något som helst med bön att göra. För så länge vi stänger Jesus Kristus ute från livet vårt så blir egentligen allt galt oavsett om det aldrig så gott och om det aldrig så fromt. Vår fromhet blir då fort bara hyckleri. Alla våra bönner blir då fort bara tomma ord. Alla våra goda gärningar blir då bara ett slag i lösa luften. Jesus sa, det ska man stoppa bitterligt nu, men helt till slut. Allt dere ber om i mitt namn ska dere få. Allt dere ber om i mitt namn ska dere få. När vi ber så avslutar vi därför ofta med dessa ord i Jesu namn. Amen. Är detta då automatiska bön i Jesu namn med löfte om uppfyllelse? Nej, slett oss inte. Inte nödvändigtvis. För det att be i Jesu namn, det är att be som Jesus ville ha gjort. Det vill säga att be i samsvar med Guds vilje. Det är att säga som Jesus sa det i Getsemane, lika för han gick den tunga vägen upp till Golgata kors. Inte som jag vill, far, men som du vill. Inte som jag vill, men som du vill, Herre. Eller som jag ber i Fader vår, ske din vilja. En slik bitte lite bön
åpne alle himmelens sluser for oss når vi ber slik i ånd og sannhet. For det er som det står i Roman 8. Ånden kommer oss til hjelp i vår svakhet. For vi vet ikke engang hva vi skal be om for å be rett. Men ånden selv går i forbønn for oss. Med sukk som ikke kan uttrykkes i ord. Og Gud som gransker hjertene, vet hva ånden vil. For det ånden ber om for de hellige, er etter Guds vilje. Og slike bønner blir alltid oppfylt. La oss derfor be med bønn jeg støv og mull for Gud fremtreder. Jeg beder ei om gull og verdens gleder, men jeg har større ting, min Gud, å sige, ei mindre enn som så. Jeg beder om å få alt himmelrike. Ære være Faderen, og Sønnen og den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Løft deres hjerter. La oss takke Herren vår Gud. I
I sannhet verdig og rett er det at vi alltid og alle steder takker deg, hellige Herre, allmektige Far, evige Gud, ved Jesus Kristus, vår Herre, han som du sendte til frelse for verden, for at vi ved hans død skulle få syndenes forlatelse, og ved hans oppstandelse vinne det evige liv. Derfor lovsynger englene din herlighet, og din menighet i himmelen og på jorden priser ditt navn med samstemmig jubel. Med dem vil også vi forene våre røster og tilbedende synge. Oppstandne Herre og Frelser, vi lover og priser ditt hellige navn, fordi du ga deg selv for våre synder. Deg vær ære for kjærligheten som er sterkere enn døden. Gi oss som kommer til ditt bord for å motta ditt legeme og blod, og ta del i dette hellige måltid med ydmyke og oppriktige hjerter. Foren oss med deg som grenene med vintreet. Lær oss å elske hverandre som du har elsket oss, og la oss en gang samles hos deg i ditt fullendte rike. Fader vår, du som er i himmelen, helget vorde ditt navn, komme ditt rike. Skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket brødet, gav disiplene og sa, «Ta dette og et det. Dette er mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne og meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet, takket, ga dem og sa, «Drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod, som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg.» Og Herrens bord dekker for alle Guds barn. Dette Jesu blod.
etter Jesu blod. Dette er Jesu blod. Dette er Jesu blod. Dette er Jesu blod. Dette er Jesu blod. Den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus har nå gitt deg sitt hellige legeme og sitt dyre blod, som han ga til soning for alle dine synder. Han styrker deg og holder deg opp i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Amen. La oss prise Herren. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.